Fjellet lå i tider lange, tyst og øde, natt og dag. Men i skjulte kobbergange våknet drønn av hammerslag. Bergstaden Røros. Forma til 333 års gruvedrift. UNESCOs verdenskulturarvsted med sitt helt spesielle særpreg. I 2015 arrangerer Røros NM på ski med det unike løypenettet spektakulært plassert midt i selve verdensarven. Velkommen åt Røros.